målrettet og brukerrettet forskningskommunikasjon for 2012. Og denne prisen den skal stimulere BIs faglige ansatte til å kommunisere vitenskapelige resultater, arbeidsmåter og holdninger til brukere og allmennheten for øvrig. Prisen skal også stimulere BIs faglige ansatte til å delta i samfunnsdebatten med FoU-basert argumentasjon. Og tidligere prisvinnere er professor Arne Jon Isaksen, professor Jørgen Randers og professor Hilde C. Bjørnland. Og prisen deles ut hvert tredje år, så neste gang blir det 2015. Prisen består av et diplom og en pengesum på 150 000 kroner. Det følger imidlertid en klausul med pengene, og det er at de skal brukes til å videreutvikle formidlingsaktiviteter. Og som seg bør og bør ved en vitenskapelig høyskole, så følger det også en viss undervisningsplikt med prisen. Det forventes nemlig at prisvinneren demonstrerer sine formidlingsferdigheter under selve overrekkelsen. Før jeg går inn på juryens begrunnelse og beslutning, så vil jeg benytte anledningen til å dvele litt ved betydningen av formidling. Og det er jo en svært viktig del, ikke bare av BIs, men av akademiske institusjoner samfunnsoppdrag. Men det er vanskeligere enn det høres ut til. For det første så handler det om å omfatte og omsette til dels komplekse resonemanger og resultater til en form som allmennheten og brukere oppfatter som relevant og forståelig. Eller som det heter ironisk, hvorfor bruke fremmedord når det finnes adekvate substitutter? For det andre, forskning utvikles gjennom gjensidig kritikk og dialog forskerne imellom. Og det finnes til dels sterke normer for hva som er faglig holdbar kommunikasjon. Blant annet er det nødvendig å være tydelig på forutsetninger og forbehold i resonemangene. Og det fører jo til at forskere ofte blir både omstendelige og utydelige og risikerer å miste sitt publikum før de kommer til poenget. Det blir mye på den ene side og på den andre side, og dette er kanskje en av forklaringene på at seniorøkonomer i banker og finansinstitusjoner nå får en mer dominerende rolle i samfunnsdebatten som premissgivere for den samfunnsøkonomiske debatten. Men forbehold og kritiske spørsmål er nødvendig, ikke minst ut fra de etiske utfordringer som forskningskommunikasjonen reiser. For forskere besitter kunnskap, og kunnskap er makt. Og samtidig så er forskerne samfunnsborgere med agendaer som går utover de faglige. Og det kan være fristende å bruke den autoriteten som følger med en professortittel eller lignende til å gi sine standpunkter større tyngde og mer gjennomslag i samfunnsdebatten enn det vedkommendes rolle som alminnelig borger skulle tilsi. Og dersom dette utarter, er det ikke bare en uheldig maktbruk fra forskerens side, men selve forskningens og vitenskapens autoritet trekkes i tvil. Og her er fristelsene mange, siden mediene elsker forskere som krydrer deres regi med spissformuleringer langt utover det hensynet til faglig forsvarlig forenkling skulle tilsi. Men derfor er det med en desto større glede BI i dag kan gi prisen til en av våre vitenskapelige ansatte som behersker formidlingens kunst uten å gå i noen av de fellene som nettopp er nevnt. Juryen for Handelshøyskolen BIs pris for fremragende allmennrettet og brukerrettet forskningskommunikasjon for 2012 har bestått av departementsråd Elisabeth Berge i Olje- og energidepartementet, administrerende direktør Paul Schaffi i Abelia, redaktør Nina Kristiansen i forskning.no, fagansvarlig Katinka Wister i studentforeningen ved Handelshøyskolen BI Oslo, og førsteamanuensis Jo Beck Carlsen ved BI. Og juryen understreker at det var flere sterke og godt kvalifiserte kandidater til prisen. Og jeg går nå over til å sitere fra juryens begrunnelse. BI og Norge trenger forskere av høy internasjonal kvalitet, som ikke bare bruker tid og energi på forskning og undervisning, men som også er villige til å formidle sin kunnskap og delta aktivt i samfunnsdebatten. Vinneren av BIs formidlingspris for 2012 er en fremragende forsker og formidler på ett av BIs kjerneområder, og fremstår med stor autoritet og faglig tyngde på mange viktige arenaer. Juryen legger særlig vekt på at årets prisvinner på en forbilledlig måte gjør brukerrettet forskningskommunikasjon til en sentral del av sin forskning. Dette representerer en moderne, demokratisk tilnærming til dialog mellom forskning og samfunn. Og samtidig så bidrar det til at forskning kan omsettes i en bedre praksis for næringsliv og offentlige virksomheter.
Juryen har også merket seg at prisvinneren er opptatt av å engasjere dyktige studenter til å gjennomføre intervjuer og datainnsamling og andre forskningsaktiviteter. Og dette er en effektiv måte å rekruttere nye talenter til kunnskapsutvikling. Også forskningsobjektene, sentrale aktører i næringslivet, involveres i forskningen. Og det er med på å sikre at forskningen blir relevant og kan bidra til verdiskapning i samfunnet. Prisvinneren ser ut til å stortrives foran publikum fra både næringsliv, offentlige virksomheter, politikk og øvrig samfunnsliv. Og gjennom de siste to årene har kandidaten holdt nærmere 200 foredrag, både nasjonalt og internasjonalt. Vedkommende er en tydelig stemme i samfunnsdebatten og legger frem forskningsresultater på en ærlig og uredd måte. Kandidaten øver seg ikke med å kommunisere sin forskning, men kommer svært gjerne med konkrete forslag til hva bedrifter og politikere kan gjøre for å omsette forskning i praksis. Prisvinneren ble på slutten av 2011 tildelt utmerkelsen Microeconomics og Competitiveness Hall of Fame ved Harvard Business School, og prisen ble overrakt av professor Michael Porter. Og i januar 2012, vi sirkler oss nå inn, i januar 2012 lanserte prisvinneren sluttrapporten for forskningsprosjektet Kunnskapsbasert Norge her på BI, og samlet ikke mindre enn 850 deltakere med Hans Kongelige Høyhet Kronprins Haakon og næringsminister Trond Giske i spissen. Prisvinneren har gjennom flere tiår vært med på å sette sitt preg på debatten om hva vi må gjøre for å utvikle et næringsliv som hevder seg internasjonalt. Og kandidaten må tilkjennes en del av farskapet til nye norske ord som kunnskapsnav og næringsklynger. Så det er vel nå ikke lenger noen overraskelse at Handelshøyskolens pris for fremragende allmennrettet og brukerrettet forskningskommunikasjon for 2012 tildeles professor Torger Reve. Gleden av å høre på deg, så kan jeg ta dette her, så kan du...